Da starter vi opp med et opprop. Fra Høyre er det Conradi og Onarheim, Selmer, Bjørnsen, VM, Lindberg, for Holten møter Svarstad, Medalen og for Jensen møter Onarheim, Devan, Kjærulf, Lindgren, Sørensen, Holmen, Espelin, Bendiksen. Da må vi undersøke. Da var det for Sorteberg møter Arstad. Bønhoff, Jerve, Brøndal, Unnhjem Johansen, Moxnes og Breivik. Arbeiderpartiet Riis Rasmussen, Abbas, Utne, Hillestad, Mohammed, Fangol, Myklebust og for Jakobsen møter Berger. Fra venstre Tellnes og for Meier så møter Landfall. Brochmann og Bukker Johansen. Fremskrittspartiet Johansen. For Auke møter Lagerkvist. Og for Lorentzen Lunde møter Tokle. Ja. Ellingsen. Og Miljøpartiet De Grønne Bjelke, Røsvik, Knatten. Og Sosialistisk Venstreparti Ene. Nei, det var det ikke. Det var. Der skulle vi ha rettet opp, faktisk. Da er det, nå så det helt stille for meg, Janne Grøttumsbråten. Men det er også Vara som stiller. For Kristelig Folkeparti, så for Rognum møter Frivold. Og så var det Igland fra Senterpartiet, Pensionistpartiet Sandanger og Lerstein. Da setter vi kommunestyret med 46 representanter. Så var det til innkallingen, og der gjør jeg oppmerksom på, og jeg vet at det også har vært stilt spørsmålstegn ved saksrekkefølgen. I forbindelse med sist kommunestyret, så hadde vi oppe til votering hvorvidt vi skulle gjennomføre den siste saken. Interpellasjon, sak nummer 38. Og det ble da flertall for at den skulle utsettes. Da forsto jeg det slik at, og jeg sa vel også at jeg ville løfte frem den som første sak i neste møte. Det er jo unntaksvis, for interpellasjoner og spørsmål kommer alltid etter reglementet vårt etter ordinære saker. Men det var altså min forståelse som gjorde at jeg løftet frem den, og det er selvfølgelig helt opp til kommunestyret om de ønsker å gjøre det på den måten. Men når det er sagt, så vil jeg også foreslå, for at vi ikke skal risikere at noen saker blir utsatt i to runder, at vi løfter frem de utsatte spørsmålene 51, 52, 53 og 54, og tar de direkte etter interpellasjonen som står som nummer 47, som også er utsatt fra sist møte. Da sikrer vi oss at de utsatte sakene, slik jeg vurderer tidsskjema, blir gjennomført i løpet av møtet, og så er jo målet at vi kommer i mål med hele sakskartet. Kan det være noe kommunestyret støtter? At vi gjennomfører da sakene i den rekkefølgen. Det var det ikke. Lerstein? Ja, de kommer da som første saker etter de ordinære sakene. Slik, jeg foreslår at vi tar de ifølge sakskartet slik det ligger. Det er jo slik det også er annonsert. Men det er opp til kommunestyret. Riis Rasmussen. Det skal vi også se på. Flott, takk. Er det da slik at vi tar saken i den rekkefølgen som foreslått? Da er vi enige om det. Til habilitet så er det også bare fremmet et spørsmål når det gjelder sak 43 Nedre Bleiker gård, Anne-Mor Onarheim, som styreleder i Bleikevangen Boligsameie. Vi kan ta det når vi kommer til saken, og det er gjort en vurdering av det, men det er jo opp til organene. Så da tar vi det når vi kommer dit. Ellers, så til eventuelt, så foreslår jeg at vi ikke har en orientering fra fellesnemndas arbeid, for det er veldig lite som har skjedd siden sist, men at vi tar en felles oppsummering i siste møte før sommeren, altså i juni.
Ingen andre som har varslet noe til eventuelt. Da ser det ut som vi kan starte på sakskartet. Jeg tror vi skal kunne bruke tiden. Vi behandler jo saker vanligvis ikke etter klokken 10:30, så det vil vi også da, med mindre kommunestyret ønsker noe annet, ha som en regel i dag. Sak 37 godkjenning av protokoll fra kommunestyrets møte 9. april. Er det noen som har bemerkninger til denne? Det er det da ikke. Da godkjenner vi protokollen. Og så går vi til første sak på kartet, som sak nummer 38. Interpellasjon fra Lindgren, lokaldemokrati, forebygging av demokratiforvitring. Så da kan interpellanten få ta ordet. Da også siste representant, Bendiksen, tatt sete, så vi da 47 til stede. Ordfører, jeg har levert inn en interpellasjon med tema demokratiforvitring. Noe som jeg mener en av vår tids store utfordringer. Fordi det i stort dreier seg om vår trygghet. Vårt liberale demokrati en styreform hvor folket skal ha innflytelse på hva slags beslutninger som fattes. Frie valg gir slik innflytelse. Hvis valgdeltakelsen svekkes, svekkes også folkestyret. Ved kommunevalget i 2015 benyttet ca. 64% av velgerne i Asker seg av stemmeretten. På 1970-tallet rundt 75%. Vi ser en nedgang i valgdeltagelse, i medlemskap i politiske partier, og det viktig å legge merke til at hele 24% av befolkningen tror demokratiet står svakere om 10 år. I stortingsmeldingen om fordeling og sosial bærekraft pekes det på sammenhenger mellom sosial ulikhet og demokratisk deltagelse. Vi må jobbe for at ikke grupper blir stående utenfor folkestyret. Ifølge demokratiindeksen levert av The Economist fra 2018 Norge best i verden på demokrati. Samme kilde rapporterer at det kun 20 fullverdige demokratier igjen i verden. Til og med demokratiske fyrtårn som USA og Frankrike nå i kategorien ufullstendige demokratier. Vårt folkestyre derfor noe som få forunt å nyte godt av, og som det all grunn til å ta godt vare på. Vi påvirkes også av trender og endringer i andre land. Vi ser en omfattende endring av medievaner. Det lenge siden alle så på nyhetene klokka 19, for å si det sånn. Det en markant endring i debattkulturen på nett, med mer sjikane og trakassering. Dette en utfordring for den åpne meningsutvekslingen. Slik vil vi ikke ha det. Asker Høyre mener tiden inne for å være føre var og utfordrer kommunestyret og rådmannen på hvilke tiltak som kan gjøres for å revitalisere folkestyret og øke ungdommens og nye statsborgeres deltakelse på våre demokratiske arenaer. Dette i tråd med FNs bærekraftsmål nummer 16, fred og rettferdighet. I vårt arbeid med kommunesammenslåingen har vi konkrete planer om å bringe det lokale folkestyret nærmere innbyggerne. Nærdemokratiske ordninger og innbyggertorg gode virkemidler. En årlig demokratidag kan være et aktuelt tiltak. Andre kommuner i landet vil være velkommen til å kopiere. Skolene, partilagene, velgene, lokale medier, politikere med flere kan være viktige aktører å involvere i et slikt arbeid. Kjennetegn ved vårt liberale folkestyre frie valg. Flertallsstyre, maktfordeling, retten til å være uenig med flertallet, en grunnleggende tillit til politikere og høy grad av tillit generelt i samfunnet. God debattkultur. En innsidig tro på at politikere som uenige i standpunkt vil det beste for landet vårt og for det globale samfunnet. Og at individenes grunnleggende rettigheter ivaretas. Det slik vi vil ha det. Asker må og skal lede an blant norske kommuner på forebygging av demokratiforvitring. Derfor fremmer jeg følgende vedtaksforslag.
1. Asker skal være en foregangskommune på ungdomsmedvirkning og utvikling av lokaldemokratiet vårt. 2. Rådmannen bes å utrede tiltak for fremme av ungdomsmedvirkning og viktigheten av å delta på demokratiske arenaer, for eksempel ved at Asker kommune arrangerer en årlig demokratidag med målgruppe ungdom på skolene våre. Valgstyret bes sikre god formidling av informasjon om valget og målrettet å nå unge velgere og velgere fra minoritetsgrupper. Jeg ser frem til debatten. Takk. Takk skal du ha. Da vil ordføreren svare før vi starter på debatten. Ordfører, aller først en stor takk til interpellanten. Hvis jeg skal rangere alt det jeg som politiker må forholde meg til etter viktighetsgrad, så kommer demokratiet først. Denne debatten er viktig, og det er mange tegn i tiden som gir alvorlig grunn til bekymring for demokratiet vårt, ja, også i Norge, som ranker som nummer 1 på verdens demokratiindeks. Så la oss begynne med oss selv og vår rolle som folkevalgte. Vi som folkevalgte har et særskilt ansvar for å hegne om og bidra til tilliten til demokratiet vårt. Vi tar del i det offentlige ordskiftet i kraft av vår rolle, og vi vet at et slikt ordskifte i det offentlige rom gjør noe med oss alle. Det påvirker folks tillit til demokratiet. I denne salen har vi et selvfølgelig ansvar for en anstendig og respektfull debatt, og disse flotte rammene med talerstol, parlamentariske krav til hvordan vi adresserer hverandre, bidrar til den respekten og ydmykheten vi har for vårt store ansvar. Men vi har også et særskilt ansvar for hvordan vi bidrar til det offentlige ordskiftet utenfor denne salen, i debatter, på sosiale medier, eller i form av appeller og innlegg, både skriftlig og muntlig, i ulike sammenhenger. Vi er forbilder og bør være ekstra aktpågivende med hvordan vi omtaler både hverandre og andre. Vi bygger tillit til demokratiet vårt når vi som folkevalgte utøver vårt mandat på en måte som innbyggerne og velgerne våre verdsetter. Det var derfor ganske sterkt å sitte på lenetimen i april og møte en nøktern, fornøyd innbygger som ga ros for det meste, men som kom ene og alene for å bringe til torgs en bekymring for nettopp tilliten til demokratiet vårt. Og bekymringen gikk på manglende respekt og toleranse i den politiske dialogen. Den traff meg. Da ungdommen engasjerte seg for klima i mars med disse store klimastreikene, så fikk vi en debatt i det offentlige rom lokalt i Asker, jeg og jeg vet mange med meg, gjerne skulle sett vi hadde vært foruten. Ytringsfriheten strekker seg langt, men beveger seg av og til utenfor de rammene for anstendighet vi som folkevalgte må stå opp for. Et konkret tiltak vi dermed kunne gjøre for å styrke demokratiet vårt etter innspill fra lenetimen, det er å ha noen helt klare, omforente etiske retningslinjer for hvordan vi opptrer i den offentlige debatten, og enighet om å ta ansvar for en politisk dialog der uenighet brytes i respekt, med toleranse og bevissthet om eksempelets makt. Konkret til interpellasjonen. Hvorfor er demokrati så viktig å hegne om? Hva betyr det for oss? For egen del så vekker det mange følelser rundt noen helt konkrete begreper, som trygghet, respekt og medvirkning. Trygghet for meg og mine, for oss, landet vårt og kloden vår, og trygghet for de som føler seg utrygge. Respekt for hverandres meninger, særegenheter, kultur, religion og etnisitet, måten vi omtaler hverandre på, og hvilke uttrykksformer vi velger skal være respektfull. Medvirkning på alle de arenaer som i sum skaper den tilværelsen vi er en del av, i familielivet, arbeidslivet, frivilligheten, politikken, kommunestyret, Stortinget, medvirkning ved å ta ordet, men også ved å lytte. Demokratiet er ingen selvfølge. Selv om vi er blant de 4% av verdensbefolkningen som lever i et fullverdig liberalt demokrati, føler jeg utrygghet for at også vi her hjemme opplever for mye respektløshet og for liten medvirkning. Rådmannens svar på interpellasjonen beroliger meg litt, men ikke nok. Svaret sier noe om hva vi gjør, og det er en god del, særlig mot de unge. Kanskje mer enn de fleste. Og Nye Asker er også ambisiøs hva gjelder å skape nye arenaer for innbyggermedvirkning.
Det er bra, men det er også helt nødvendig. Verktøyene vi har så langt kan allikevel synes å ikke virke godt nok, heller ikke i Asker. Og jeg har lært meg dette begrepet, sakte forvitring. Vi ser ikke de små endringene fra en dag til det neste. Og når det smeller, så forstår vi ikke helt hva som traff oss, fordi vi ikke så de lange linjene. Dette er et stort tema, viktig og vanskelig, og det er heller ingen quick fix. Jeg tror vi alle vil gi vår tilslutning til representanten Lindgrens forslag til vedtak om at vi skal være en foregangskommune hva gjelder utvikling av lokaldemokratiet, gjerne med tillegget fortsette å være. Hva angår tiltak for å øke valgdeltagelsen, så har partiene ansvar overfor velgerne, og kommunen ansvar for gjennomføring av valg. Så vi bør oppfordre våre partier til å bli enda bedre på å få sine potensielle velgere frem til valglokalene. Og så må kommunen sørge for at alle vet når det er valg, hvor det er valglokaler og hvordan stemmegivning gjennomføres. Forslaget om å gjennomføre en demokratidag synes jeg er interessant. Det har potensial i seg til å kunne utvikles til å bli mer enn en demokratidag for barn og unge. Jeg ser gjerne at vi lager en demokratidag for alle. FN har allerede vedtatt en internasjonal dag for demokrati. Det er den 15. september. Den kunne vi kanskje lagt til dagen før, lørdagen før vårt valg, for å stimulere til så høy deltakelse som mulig. Og da har vi, vet vi, fra før stor mobilisering med politikerne på sine stands. Vi har lykkes med ombruksfestival for alle, kulturfestival for alle, og jeg er sikker på at vi kan utvikle en demokratifestival for alle også. Men la oss gjerne starte med ungdommen og skolene våre som særskilt målgruppe. Og la oss oppfordre alle kommuner i landet til å gjennomføre det samme. Jeg tror folk flest er interessert i politikk, men kanskje ikke så interessert i partiene. Jeg tror folk flest er glad for at vi lever i et demokrati, men i for stor grad tar det som en selvfølge, og ikke ser forvitringen. Jeg vil gjerne vite fremfor å tro, og ha en kunnskapsbasert tilnærming til noe som er så viktig for oss som demokratiet. Derfor synes jeg også vi bør påvirke og be rette sentral myndighet om å gjøre forskning på dette. Så jeg vil oppfordre Storting og regjering til å iverksette en demokratiutredning som kan gi oss kunnskap. Det er lenge siden vi hadde siste. Jeg støtter interpellantens forslag til vedtak med noen små justeringer som jeg har sendt inn. Og jeg ser frem til hvordan vi kan gå foran med gode lokale tiltak for å styrke tilliten til demokratiet. Om jeg skal lese opp disse fem punktene, det er en sortering av interpellantens forslag til vedtak, og så noe tillegg. Fortsatt ønsker jeg at vi skal ha konkrete tiltak for fremme av ungdomsmedvirkning. Dette med å ha en årlig demokratidag vil jeg støtte. At valgstyret bes sikre og forsterke informasjon om valget, og målrettet søke å nå unge velgere og velgere fra minoritetsgrupper. Og at vi kan være litt fremoverlent og henstille til Storting og regjering og gjennomføre en demokratiutredning. Så skal vi fortsatt være en foregangskommune. Takk. Da er det slik at vi har en halv time til debatt. Og det betyr at det er begrenset med antall innlegg som kan gjennomføres. Og da ber jeg om at alle de som ønsker ordet, så ser vi hvor langt vi kommer. Da ser jeg. Det var nesten så jeg skulle be hvem som ikke skulle ha ordet. For det var ganske mange. Da starter vi med Riis Rasmussen, og deretter Lindberg. Ordfører, det er jo ingen tvil om at det reises en viktig debatt i denne interpellasjonen. En høy valgdeltagelse er jo en forutsetning for et godt demokrati. Tidligere i vår så deltok jeg på Arbeiderpartiets landsmøte, et stort politisk verksted. Arbeiderpartiets ungdomsorganisasjon, AUF, er en stor og naturlig del av det landsmøtet. Og jeg er stum av beundring over mine unge kolleger som er svært godt orientert, ikke bare om lokale ting, men også om verdenspolitikk. Engasjementet deres spenner fra LoVeSe til lekser, fra SFO til atomvåpen.
Det demokrati i praksis når disse engasjerte ungdommene får moderpartiet til å snu i prinsipielle store spørsmål. Og når jeg sier dette, det fordi jeg tenker at det nettopp de politiske partiene som har et spesielt ansvar for å få ungdommer til å engasjere seg politisk. Og da, ordfører, selv om vi her et demokratisk helt korrekt sammensatt kollegium her i kommunestyret, sammensatt etter innbyggernes ønsker, så blir jeg likevel skeptisk til en demokratidag i regi av oss, av kommunen. Fordi den da også lett kan bli en vervekampanje for politiske partier. Og det synes jeg vi skal gjøre utenfor kommunestyresalen. I fellesnemnda for Nye Asker har vi hatt et ekstra godt fokus på hvordan vi skal få med oss ungdommen som rådgivere. Det har vært viktig for oss at våre unge innbyggere deltar i dannelsen av det samfunnet de selv skal bo i. Hvordan vi kommer til å lykkes med dette involveringsarbeidet, det vil vi få et bevis for med valgdeltagelsen for førstegangsvelgerne. Vi som sitter i kommunestyret alle representanter for alle innbyggere i Asker, også ungdommen. Og vi har, i motsetning til mange andre kommuner, et kommunalt elevråd etter årelangt påtrykk fra Arbeiderpartiet. Må bare si det. Og jeg tenker at videreutvikling av ungdommens muligheter til medbestemmelse blir et ekstra viktig tema for det nye kommunestyret og de nye ungdomsrepresentantene der. Og til sist, ordfører, saken sto jo på kartet forrige møte, og Budstikka, som til stede i dag, må gjerne sitere meg på at jeg synes det var ganske useriøst å kritisere kommunestyret for at vi valgte å utsette saken fra den symboltunge 9. april til i dag. Og grunnen til dette var at flere representanter ville bruke denne interpellasjonen for å rette kritikk mot representanten Johansens uttalelse i sosiale medier for en stund siden. Og la meg si det helt klart, selv om jeg ikke så den uttalelsen på Facebook, så vil jeg si at den var jo langt over det man burde kunne forvente av en folkevalgt. Det påviler oss som kommunestyrerepresentanter et stort ansvar for å uttale oss i offentlige sammenhenger, slik at de unge forstår og aksepterer demokratiets prinsipper og begrensninger. Og så vil jeg si til Høyre at det vil faktisk være langt mer virkningsfullt å avslutte samarbeidet med FRP, både her og i regjering, enn å refse representanten Johansen fra talerstolen i kommunestyresalen. Vi har i dag en regjeringssjef som bevisst lukker øynene for lignende holdninger i FRP sentralt, og vi har et Asker Høyre som synes å håpe at ord fra en talerstol veier tyngre enn handling. Jeg tror ikke det har noe å si at vi utsatte saken, ordfører. Demokrati ikke et forgjengelig fenomen som forsvinner bare fordi vi utsetter diskusjonen. Demokrati det vi utfører i hvert eneste møte, og noe vi skal oppfordre ungdommen til å delta i. Demokrati å heie på ungdommer som mener noe, og hjelpe dem til å få realisert sine mål. Bare si at med de som nå har satt seg på talelisten, så ser det ut som vi godt innenfor, eller rett ovenfor, vil jeg heller si, de 30 minuttene. Så da må jeg sette strek. Det jo heller ikke anledning til å ta ordet to ganger i en interpellasjon. Så bare så ikke jeg har oversett noen nå, for det skal jo notere det i riktig rekkefølge. Jeg har Lindberg, Bok Johansen, Johansen, Knatten, Grøttumsbråten, Frivold. Nei, det var ikke. Det var jeg oversett. Igland, Sandanger, Holmen, Ellingsen, Røsvik og Bjørnsen. Og så Berger har jeg da oversett. Da setter jeg strek. Kan kommunestyret være enige om at vi gjennomfører debatten, selv om vi da skulle med disse innleggene gå noe over den halve timen? Da gjør vi det slik, og da strek satt. Vær så god. Ordfører, interpellanten har spent opp et internasjonalt lerret for debatten vår her i kveld. Ja, og vi oppriktig bekymret for hva som skjer i land etter land. Steve Bannon kaller det en høyrepopulistisk revolusjon som så vidt har begynt, og som har frykten som driver. Frykt for innvandring, frykt for globalisering, frykt for det flerkulturelle. Få grasrota til å hate et av rådene Bannon gir høyrepopulistiske partier. I helga var de samlet i Milano for å danne felles front mot EU, og det som Salvini kaller ekstremistene som har styrt Europa i 20 år. Spesielt de som har stått for innvandringspolitikken, og sånn sett satt folk i fare, som Le Pen formulerer det. Det ikke lenge siden Steve Bannon var gjest her i Norge med en av våre folkevalgte som vært, og der Bannon hyllet Fremskrittspartiet som oppvikler han innenfra. Og målet for Bannon, bryte ned staten og fjerne den liberale makteliten. For hva? Sammenbruddet for sammenbruddets skyld. Og metoden, normbruddet. Være annerledes, være oppviglersk, vekke grasrotas hat. Vi debatterer i dag hvordan vi skal styrke demokratiet, og vi har hørt og snakket om de unge.
hvordan de skal overta tro på demokratiske institusjoner som ytringsfrihet, forsamlingsfrihet, valg og partier. Jeg har ikke noe sikkert svar, men jeg har en grunnleggende tro på debatt, tro på kunnskapsinhenting, tro på å opprettholde demokratiets langsomme verdighet og tro på vår troverdighet gjennom saklig debatt. Det er denne verdigheten og troverdigheten som ligger i våre forpliktelser som folkevalgte, enten det er i myndighetsrollen, ombudsrollen eller arbeidsgiverrollen. 22. mars gikk barn og unge til streik for klima. De ytret seg gjennom en demokratisk institusjon, forsamlingsfriheten, med tro på at vi som folkevalgte ville lytte. Den dagen gikk noen fra kollegiet her ut i offentlighet og sammenlignet våre skolebarn med Hitlerjugend og kalte læreren vår for venstreekstreme manipulatorer. Antagelig, jeg vet ikke, for å vekke grasrotas hat mot klimapolitikken. Dette, ordfører, var et grovt anslag mot vår rolle som politiske arbeidsgivere og et angrep på kollegiets verdighet. Her ble det passert en tålegrense som må påtales. Vi skal ikke være stilltiende vitner til det. Demokratiet må utvikles her og nå, på det her møtet. Vi som kollegium må utvikle oss i kveld. Vi må ta ansvar for kommunestyrets troverdighet nå. Derfor fremmer representanten Hillestad Bukker Johansen og jeg overfor kolleger på denne dagen et ønske om å rette en unnskyldning til våre unge og våre lærere. Skolestreiken for klima har blitt sett og hørt av oss i kommunestyret. Vi som folkevalgte lytter med respekt, og vi ser deres engasjement som en ektefølt og begrunnet bekymring for fremtiden. Samtidig som dere streiket, kom det ytringer mot dere unge og lærerne deres, som vi er svært lei oss for. Vi har ansvar for dere elever og er politiske arbeidsgivere for lærerne deres. Vi ønsker som folkevalgte en god og saklig debatt og vise ytringsansvar. I kommunestyret den 21. mars vedtok vi derfor å be dere om vår mest oppriktige unnskyldning for hva som har blitt sagt. Unnskyld. Jeg ser med interesse mot voteringen. Takk skal du ha. Da var det Bukker Johansen, og deretter Johansen. Ordfører, først vil jeg få takke interpellanten for en meget god og ikke minst viktig interpellasjon. Her er interpellasjonsinstituttet, som det heter på fint, brukt på en forbildelig måte. Forslag til vedtak støttes, herunder også ordførerens tillegg. Dog litt malut i begre. Posisjonen har styrt Asker i nesten uavbrutt 100 år, og har et meget stort ansvar for utviklingen på godt og vondt i Asker. Også i forhold til den politiske debatten, både i denne salen og i alle typer medier hvor den politiske debatten måtte skje. Å ta tydelig avstand fra overtramp er et av flertallets aller viktigste oppgaver. Vi diskuterer i denne interpellasjonen noe av det kjæreste vi har, vårt folkestyre. Et styre utgått av folket, inkluderer hele folket, også de unge. Vårt liberale demokrati er basert på meningsbrytning, der vi må ha respekt for andres oppfatninger og politiske ståsteder. Å ta steget inn i politisk arbeid kan for mange synes lite forlokkende, og i dag enda mindre enn før. Politisk arbeid krever ofte at du melder deg inn i et politisk parti, en tendens som dessverre er synkende. Og det krever tid og engasjement av egen fritid og kan lett gå utover både jobb og studier. Og med moderne såkalte sosiale medier er politiske verv ikke akkurat noe folk higer etter, og definitivt ikke de unge. Skal Asker kommune, som interpellanten ønsker, være en kommune som skal lede an i forebyggingen av, i forhold til forvitringen av vårt demokrati, må vi hegne om en meningsbrytning som de unge og våre nye statsborgere finner meningsfull, preget av respekt og gode konkrete løsninger på viktige samfunnsspørsmål. Unge mennesker som deltar i samfunnsdebatten inntar ofte ideelle standpunkt og er opptatt av handling. Som dikteren sa, den som ikke er radikal i sin ungdom mangler hjerte, og den som ikke er konservativ i sin alderdom mangler hode. Tiltak for å øke ungdomsmedvirkning i demokratiske arenaer er veldig viktig. Og streik er en demokratisk rettighet i vårt samfunn. Kommende fredag er det en ny skolestreik for vårt felles klima. Våre unge er oppriktig bekymret for det klima de skal arve. En bekymring vi bør dele, og ikke håne, fortegne eller latterliggjøre. Og aller minst sammenligne med propaganda fra totalitære regimer som Nazi-Tyskland. Jeg er ikke ofte enig med vår nåværende eldre- og folkehelseminister Sylvi Listhaug, men da hun kommenterte representanten Johansens innlegg på Facebook før den forrige skolestreiken 22. mars med følgende utsagn: ingenting kan sammenlignes med drapet på 6 millioner jøder og nazistenes grusomhet. Det gjelder enhver politisk diskusjon. Og det er dette, ordfører, vi nå som kollegium må si unnskyld for.
til våre oppvoksende slekter, slik representanten Lindberg tok opp I sitt innlegg. For skal vi ha en meningsbrytning som tiltrekker seg unge og våre nye statsborgere, kan vi ikke på noen måte ha et slikt ordskifte. Håpet at unnskyldningen et lite bidrag til å stoppe forvitringen. Takk. Takk skal du ha. Da var det Johansen, og deretter Knatten. Yes, takk, ordfører. Hvor Bustikas fotograf? Her står jeg. Ingen? Ok, andre. Jeg har forstått at denne debatten todelt. Jeg har skjønt at den handler om meg. Mens jeg egentlig trodde at den handlet om en viktig debatt om demokrati og demokratiforvitning. Og I forhold til det siste forslaget, så vil jeg gjerne, før man kan ta stilling til å votere over det, så vil jeg gjerne vite hva som har blitt sagt. I hvert fall I forhold til undertegnede. Det en rimelig forventning. Ellers så Asker FRP for åpenhet og offentlighet I kommunen. Fordi det viktig for å sikre innbyggernes tillit. Og det viktig for å sikre kommunens omdømme. Siste tiden har vi sett et dessverre eksempel på avtaler som ikke tåler dagens lys, og som et uheldig eksempel på manglende tillit og åpenhet. Vi opptatt av at innbyggerne blir hørt, og vi opptatt av å styrke demokratiet og innbyggernes medbestemmelse. For meg så kommer også demokratiet først. Derfor vi positive til lokale folkeavstemninger. Og derfor det mildt sagt et paradoks at partier som snakker varmt om at man skal være ledende på demokrati, gikk imot lokal folkeavstemning om kommunesammenslåingen som ble foreslått to ganger. Ordfører, aldri har så mange kunnet ytre seg offentlig på ulike plattformer. Paradoksalt nok så ytringsfriheten under press I en digital tidsalder. For demokratiet forutsetter selvfølgelig en opplyst debatt, og hvis debatten tar form av skjellsord og mistenkeliggjøring, så gir det en vulgarisering som gjør at mange vil trekke seg unna det offentlige ordskiftet, og det ingen tjent med. Det en trussel mot ytringsfriheten, og I siste instans en trussel mot demokratiet. Vi som folkevalgte må jobbe aktivt mot en slik utvikling. Og selv om vi på mange måter uenige om hva som gjør samfunnet vårt bedre, så håper jeg at vi fundamentalt enige om at vi vil det beste. Som folkevalgte og som samfunnsengasjerte, så må vi respektere hverandre for det. Og jobbe for et godt debattklima. Men vi kan altså ha litt ulik demokratiforståelse. Hovedtemaet I denne interpellasjonen god, men det også en sånn, litt sånn underlig sammensurium av Trump, Brexit, Ungarn og Polen. Polen et land jeg kjenner veldig godt. Ingenting galt med demokrati der. Regjeringspartiet rent flertall I Seimen. Det faktisk ingen partier på venstresiden som representert der. Noen vil synes at det greit. Og når det gjelder bekymringen for Brexit, så regner jeg med at interpellantens bekymring retter seg mot de som vil trenere og manipulere resultatet av en folkeavstemning, som da altså endte med klart flertall for liv, både I England og I Wales. Vi ser også at politikere selv I stadig større grad blir utsatt for hets. Sosiale medier gjort at de truslene har kommet nærmere, og flere politikere vegrer seg mot å ytre seg om betente temaer. De blir syke, eller de velger å slutte I politikken. Jeg har selv opplevd hva hets vil si, og da heller ikke gjennom sosiale medier, men I form av et godt gammeldags håndskrevet brev levert hjemme hos meg, som Bustika fikk til at jeg hadde funnet på selv for å få oppmerksomhet omkring min egen person. Der var Bustika på feil side, både av ytringsfriheten og av demokratiet. Vi vet også, og det godt dokumentert, at politikere fra FRP mest utsatt for netthets, etterfulgt av politikere fra KrF og Arbeiderpartiet. Det nesten som man lurer på om sosiale medier får frem det verste I oss. Nå skal jeg bare ta et trist eksempel til slutt, som faktisk kommer fra leder av Frogner Venstre, av alle. Han omtaler en navngitt journalist på Twitter som en søppeldunk og et stinkende kloakkrøyr. Det skuffende, og det grovt, og jeg 100% sikker på at dette ikke hadde blitt forbigått I stillhet, hvis det for eksempel hadde kommet fra en fra FRP, som hadde ordlagt seg på tilsvarende måte. Jeg tenker at et godt utgangspunkt at folk snakker til hverandre på nettet som om de hadde snakket til hverandre ansikt til ansikt. Takk. Takk skal du ha. Da var det Knatten.
og deretter Grøttumsbråten. Ordfører. Ja, spennende debatt. Nødvendig debatt. Godt at det blir tatt opp, og vi har vel alle vært spente på hva som kommer til å bli sagt. Jeg skal litt tilbake til Asker. Nå har vi vært langt ut i verden. Og dette med demokrati og medborgerskap og læreplanen for skolen, den nye læreplanen som vektlegger dette ekstra. Demokrati og medborgerskap som tverrfaglig tema i skolen skal gi elevene kunnskap om demokratiske forutsetninger, verdier og spilleregler og gjøre dem i stand til å delta i demokratiske prosesser. Målet er blant annet at de unge skal delta i ulike debatter og ikke minst bruke stemmeretten sin ved valg. Men demokrati handler om så mye mer enn politisk valg og prinsippet om maktfordeling. Demokrati på skolen og i klasserommet handler om elevmedvirkning og om å lære elevene hvordan vi i fellesskap tar de beste beslutningene. For å bli gode på dette må vi øve. Det motsatte er jo at lærerne tar alle beslutningene uten elevene. Demokrati har lenge vært vektlagt i styrende skoleplaner uten at det nødvendigvis har ført til at elever utøver demokrati på skolen. Ofte blir demokrati bare tatt ved at elevene blir valgt inn i elevråd, og hvis elevrådene skal fungere godt, må det settes av tid og ressurser til dette arbeidet. Videre må sakene som behandles på elevrådsmøtene oppleves som viktige, og elevene og elevrådene må inviteres inn der avgjørelser blir tatt. Elevene må faktisk være med på å bestemme. Først da snakker vi om skoledemokrati. Elever må ikke bare få vite hva demokrati er. De må få være med og ta avgjørelser gjennom demokratiske prosesser. For hva skal vi med ungdomsråd, eldreråd, råd for personer med nedsatt funksjonsevne og nærmodemokratiske ordninger hvis de ikke blir lyttet til? Skolen spiller en viktig rolle i både skape og bevare engasjement og vilje til å gjøre verden til et best mulig sted å leve. Det miljøengasjementet vi ser blant unge nå gir en unik mulighet til å sette klima- og miljøsaker på timeplanen. Activism works, so act, sier Greta Thunberg. Hun har på kort tid blitt en rollemodell for mange unge mennesker over hele verden. Og som representanten Bukker Johansen nevnte, så blir det ny streik for klima fredag 24. mai. Du trenger altså ikke ha stemmerett for å bruke stemmen din. Vi i MDG tar de 40 000 norske barna og unge som streiker på alvor og oppfordrer alle andre til også å gjøre det. Og ikke minst at vi tar hensyn til det ungdommene sier, slik at det ikke blir slik som Greta Thunberg har uttalt. Politikerne sier at de støtter oss, men det forstår jeg ikke. For de fortsetter jo på samme måte. Tankekors. Takk skal du ha. Da var det Grøttumsbråten og deretter Igland. Ja, ordfører. Jeg er ikke så dreven på krykker, men nå kommer jeg meg opp hit. Ja, det er en viktig problemstilling representanten fra Høyre reiser i sin interpellasjon om lokaldemokrati. Synkende valgdeltagelse er et stort problem i Norge så vel som internasjonalt. Og det er vel tverrpolitisk enighet om at dette er høyst urovekkende og krever tiltak. Analysen av hvorfor det er slik er dessverre mer fraværende i interpellantens redegjørelse. Og nettopp grunnene til hvorfor er etter SVs syn helt avgjørende for hva som både kan og bør gjøres. Den økte polariseringen i samfunnet skyldes ikke slik SV ser det først og fremst fake news, dårlig debattkultur på sosiale medier eller Trumps mediefremtreden. Det skyldes en tiltagende avmakt fra store grupper som føler at de ikke blir hørt, at deres interesser ikke blir ivaretatt, og at de sakker akterut økonomisk og sosialt. Eller at de står helt på utsida av samfunnet.
For dem så spiller det ikke lenger noen rolle hvem av de store styringspartiene som har makta. Denne utviklingen har ikke kommet like langt i Norge som i for eksempel England og Frankrike, men ulikheten i makt og rikdom øker også her i landet. Vi er i ferd med å få en stor gruppe som lever i utenforskap og som har mistet tilliten til det bestående. Lokalt i Asker så har Høyre sittet med makta i nesten 70 år. Når de nå mener at tiden er inne for å revitalisere folkestyret i kommunen, er det litt oppsiktsvekkende. Spesielt etter at Høyre i 2016 overkjørte 78% av Askers innbyggeres vilje med tanke på sammenslåing med Røyken og Hurum. Det er kanskje ubehagelig for Høyre å bli minnet på det, men som de også selv tok til ordet for nylig, så holder det ikke at en regjering har flertall i Stortinget. Eller i denne sammenheng posisjonen i et kommunestyre, politikken må ha flertall i folket. Først da har vi ekte demokrati. Valgdeltagelsen for førstegangsvelgere er ellers faktisk høyere enn for mange andre velgergrupper. Det er derfor vel så viktig at vi når ut til disse. Jeg tar derfor opp SVs forslag om å erstatte ungdomsmedvirkning med innbyggermedvirkning i vedtakspunkt 1 og 2, og stryke siste del av setningen om målgruppe i vedtakspunkt 2. SV foreslår også et nytt vedtakspunkt 4 om at det for å styrke innbyggernes deltagelse i kommunale beslutningsprosesser gjøres forsøk med deltagende budsjettering i Nye Asker. Einar Bråten, forsker ved Norsk institutt for by- og regionsforskning, sier dette om deltagende budsjettering. Vi har stor grad av innsyn i Norge, unntatt i budsjettarbeidet. Hvis det er rådmannen som legger frem forslaget, er det potte tett til langt ut i oktober. Du må være heltidspolitiker fra posisjonen eller lobbyist for å få gjort noe med budsjettet. Deltagende budsjettering åpner prosessen. De unges kommunestyre Asker er et tiltak som kan ligne på deltagende budsjettering. Hvis du øker potten de har til disposisjon, og det er reelle deltagende prosesser ute i skolene, har du deltagende budsjettering. Spesielt spennende hadde vært å sette for seg forsøk med deltagende budsjettering i tilknytning til lokalsamfunnsutvalgene i Nye Asker. Takk. Takk skal du ha. Da var det Igland og deretter Sandanger. Ja, takk, ordfører. Jeg vil for det første også takke interpellanten for å sette temaet på dagsorden, og så tenker jeg at dette er noe vi gjerne kunne hatt mer enn en halvtime til å diskutere. Det som er min refleksjon, også på vegne av Senterpartiet, og jeg har vært inne på det før mange ganger, det er nettopp hvorfor er det så mye lavere valgdeltagelse ved kommunevalg enn ved stortingsvalg? Hva er grunnen til det? Jo, jeg tror noe av grunnen til det er at folk, ikke minst ungdom, de registrerer på en måte ikke at det er så veldig mye som står på spill. Hva er alternativene mellom partiene egentlig? Og så kan vi være frustrert over at veldig mye bestemmes i Stortinget, og også etter den forrige demokratiutredningen så fortsetter etter mitt syn Stortinget på veldig stor grad samme galeien knyttet til å pålegge oss som folkevalgte i kommunene stadig et mindre handlingsrom i forhold til hva vi kan foreta oss. Da blir det mindre betydningsfullt for folk også å engasjere seg ved valg. Og så tenker jeg at vi nå, når vi står foran et valg som er om få måneder, så tror jeg kanskje det vi kan gjøre på veldig kort sikt, det er å være veldig tydelig på hva vi står for de ulike partiene og får fram skillelinjene, for det er jo sånn at det er en del som skiller oss, og så kan vi jo i denne sal ofte komme fram til kompromisser. Og det er et godt kompromiss er jo undervurdert, har jo andre sagt. Men jeg tenker fremover nå så er det i hvert fall svært viktig. Så støtter jeg i all hovedsak forslagene fra ordføreren til mer presise vedtak i saken, men stiller meg kritisk til dette med demokratidagen. Og har jeg tre barn som fortsatt, to av de er fortsatt i grunnskolen i Asker, og jeg må jo
Og jeg har jo da, siden jeg også har vært og er politisk engasjert, registrert hva de har gjort knyttet til demokrati i skolen, ikke minst knyttet til valg. Hvordan det har vært jobbet med det på barneskolen og i ungdomsskolen. Og da tror ikke jeg nødvendigvis at det å på en måte si at vi skal ha en egen demokratidag i Asker, og så skal vi også hilse til alle andre landets kommuner og si det samme. Vel, det er mange kommuner som har gjort ting. En kommune i Telemark hadde for noen år siden demokratifestival over flere dager. Jeg har ikke sjekket hvordan det nå står til med valgresultatet der ved de siste kommunevalgene. Men jeg tror det måtte i hvert fall... Jeg vil rett og slett si nei til det punktet, tror jeg, i denne omgangen. Så, ellers så støtter jeg de forslagene som ligger inne. Så vil jeg avslutningsvis rett og slett stille meg noe spørrende til dette som vi har fått over bordet nå, som gjelder omtales med en uttalelse fra forslag til en uttalelse fra kommunestyret, der vi altså skal, og det er jo ikke enkelt på en måte å stemme imot dette, det synes jeg vi skal reflektere litt over i det hele tatt, hvordan vi skal her kollektivt inviteres til å si unnskyld på vegne av noe som på en måte er sagt av en representant i denne sal, og som jeg oppfatter at vedkommende har beklaget og unnskyldt i etterkant. Ja, jeg vil bare la det avrunde med det, og så vil jeg bare si at jeg synes det var veldig, veldig spesielt at vi skulle på en måte ta det inn i denne sammenhengen. Takk skal du ha. Da var det Sandanger og deretter Holmen. Ordfører, et godt interpellasjonsspørsmål. Hvorledes få ungdom til å delta på den demokratiske arenaen? Skal vi ha demokrati i fremtiden, så er det ingen selvfølgelighet. Den er under press fra forskjellige grupper, både her i landet og ikke minst internasjonalt. En rekke land i Europa er nevnt hvor tap av demokratiet er i fare. Norge har en god historie at importerte ideologier og verdier gror dårlig i norsk jord som ikke er demokratiske. I dag er spørsmålet, representerer islamismen et skarpbrudd med denne tradisjonen? Det er et betimelig spørsmål som må debatteres. Da mener jeg islamisten som en politisk ideologi med systematisk forestilling om hvordan samfunnet skal organisere. En skal starkt skille mellom islam som en religion med tro som Guds begreper, hellige skrifter, ritualer og så videre. Demokrati skal vi verne om og bygge det opp både i nåtiden, og den skal være så godt fundamentert at den skal også eksistere i fremtiden. Det finnes ikke noe bedre styreform. Vi er nå et multinasjonalt samfunn, derfor er det utrolig viktig, uansett etnisk bakgrunn. Alle ungdommer må få klarhet i hva er et demokratisk samfunn. Pensionistpartiets forslag er at demokrati og medborgerskap kan bli et tema. Nytt fagområde i skolen som inneholder blant annet medborgerskap, begrepet som demokrati, rettferdighet og sivile rettigheter, solidaritet, menneskerettigheter, likestilling. Deltagelse i et samfunn kan sammenfattes med politisk aktivitet ved å stemme ved valg. Det kan være en farbar vei å gå at de unge selv forstår at min stemme er viktig for demokratiet. Det er slik vi kan utvikle samfunnet. Pensionistpartiet støtter vedtaket til Lindgren og ordførerens tillegg. Takk. Takk skal du ha. Da var det Holmen og deretter Ellingsen. Ordfører. Jeg er glad interpellasjonen er fremmet. Vi skal og må hegne om demokratiet og våre prosesser. Demokratier dør i mange land rundt oss. Eller har kanskje ikke engang gjennomgått en fødsel? I løpet av de siste uker og måneder har barn og unge over hele verden tatt til gatene for å protestere mot manglende handling mot klimaendringer.
Det et sentralt og viktig tema for oss alle. Og 22. mars gikk barn og unge til streik for klima her hjemme. De ytret seg. De bekymret for fremtiden, en bekymring vi må ta på største alvor. Og den dagen gikk som kjent noen fra vårt kollege her ut i offentligheten og sammenlignet våre skolebarn med Hitlerjugend og kalte lærerne våre for venstrevridde manipulatorer. Faktisk, ordfører, det så grovt at jeg finner faktisk ikke ord for å beskrive hva jeg tenker og føler rundt det. Det faktisk grenser for hva vi kan tillate oss å ytre. Men jeg glad for ordlyden i det som fremmes av representantene Hillestad, Bukke Johansen og Lindberg overfor kollegiet om å rette en unnskyldning til våre unge og våre lærere. Og det vil jeg støtte av hele mitt hjerte. Og for meg, i motsetning til representanten Igland, så er det enkelt for meg å ta stilling til dette. Min oppriktige unnskyldning for hva som har blitt fremført og blitt sagt. Unnskyld. Takk skal du ha. Da var det Ellingsen og deretter Røsvik. Ordfører. Det er ingen av oss som har noe imot at Asker iverksetter tiltak for å øke den politiske deltakelsen fra ungdom i Asker, langt ifra. Jeg kjenner ikke til hva som underviser på dette i videregående skole, om det er der det svikter, om man skal ha et mer statsvitenskap og pensum. Om en tiltak som foreslått vil virke, er ikke godt å si. Alle partiene er ungdomspartier, men de som er aktive, der er ofte svært engasjerte, men det er ikke mange. Når jeg likevel er problemer med interpellasjonen, er det for interpellanten også å trekke ut forhold i andre land som hun ikke liker. Når jeg kritiserer president Trumps mediefremtiden, minner jeg om at han er demokratisk valgt, og minst like frittalende før eller valg som etter. Og jeg er ikke med på at det foregår tap av demokratiske rettigheter i Polen og Ungarn. Dette er to EU-land som har betydelig demokratisk oppslutning. At disse landene på noen områder er på koalisjonskurs med de ikke-folkvalgte kommissærene i Brussel, betyr bare at de legger større vekt på sin egen nasjons interesser enn hva disse kommissærene setter pris på. Det burde faktisk vi også gjøre. I stedet utkontrakterer vi stadig mer av vår nasjonale selvbestemmelserett til internasjonale organisasjoner. Ifølge UDs EØS-håndbok, siste utgave fra 2016, har vi siden 94 implementert over 11.000 direktiver. I dag er det nok noen tusen flere, og vi har sagt nei til null. Null har vi sagt nei til. Til tross for at daværende statsminister Brundtland solgte inn EØS-avtalen med at Norge hadde reservasjonsrett. I dag er den største pådrivet av globaliseringen det partiet interpellanten selv tilhører, Høyre. Til tross for sterk motstand i forvaltningen har statsminister Solberg drevet gjennom norsk deltakelse i EUs energibyrå ACER, det samme FNs migrasjonsavtale, som er sagt ikke var juridisk bindende, men kanskje er det likevel. Det er derfor paradoks at denne interpellasjonen kom fra et medlem av et parti som gjorde seg ytterste for å begrense det norske folks demokratiske rett til selv å bestemme over eget land. Det er sterke krefter ute og går som søker å motarbeide demokratiet. Professor dr. Juris Hans-Petter Graver, som også er leder av den norske vitenskapsakademi, sa på årsmøtet den 3. mai at den nåværende måten å organisere demokrati på ikke er i stand til å reagere advokat på klimatrusselen. Og jeg vil sitere ham, for dette er det sant. 70 års utvikling av overnasjonale institusjoner som EU viser at demokrati ikke bare kan knyttes til et partisystem og representativt demokrati, og at det finnes flere måter å sikre demokratiske beslutninger og demokratisk legitimitet på. Vi må tørre å fremsette påstander om at de eksisterende beslutningsstemmene kanskje ikke strekker til overfor de problemene som klimautfordringen reiser. Sitat slutt. Hva hadde skjedd hvis jeg hadde uttalt i budstreka at vi må tørre å fremsette påstander om at de eksisterende beslutningsstemmene kanskje ikke strekker til overfor de problemene innvandringen reiser? Jeg hadde fått høre det, med god grunn. Noen avskyresolusjon mot professor Gravers synspunkt er ikke registrert, til tross for at det han går inn for faktisk er avvikling av demokratiet. Interpellasjonen adresserer derfor ikke det reelle problemet, nemlig globaliseringen som gjør at vår nasjonale selvbestemmelse forvitrer, og da forvitrer også interessen for demokratiet. Men jeg støtter vedtaket, inklusive ordførerens tillegg. Takk skal du ha.
Da var det Røsvik og så Berger. Takk. Takk, ordfører. Ja, det er, beklager. Det er ingen tvil om at ungdom trenger å se sin rolle og også bli gitt en tydeligere plass i samfunnsdebatten og i demokratiet. Og intensjonene og forslag til vedtak i interpellasjonen er det ingen tvil om at det er gode. Men er det tilstrekkelig til å motvirke dårlig debattklima, og er interpellasjonen et godt virkemiddel for å få de unge til å delta når det kommer til praktisk politikk sammen med de voksne? Vi voksne er rollemodeller, som rådmann skriver, og trender i debattkulturen. Hos de voksne arves til en viss grad til ungdom, og motsatt. Vi påvirker hverandre. Sosiale medier har blitt en ny kanal, og møteplass delvis styrt av innbyggerne selv, men har det ført til økt demokrati? Har det ført til at flere ønsker å engasjere seg? Sosiale medier var først en møteplass for ungdom, og vi må kunne si at det har gitt flere muligheter for kampanjer, innhente informasjon og spre informasjon. Men etter hvert kom vi voksne på banen, og hvordan kan vi da påvirke i en retning når det gjelder å være inkluderende og respektfulle? Hvordan kan vi i samarbeid komme fram til det best mulige kunnskapsgrunnlag og resultat i politiske saker? Ofte er det ved å spørre og lytte og gå i dialog og være kunnskapsbaserte. Og det kan likevel være at man kommer til helt forskjellig konklusjon, men da har man også et bedre grunnlag for å forstå hverandre. Og hva får oss til ikke ønske å gå i dialog? Vel, om man er uhøflig eller driver med hersketeknikk eller trakasserer, da inviterer man ikke noen inn. Og jeg sier ikke at noen her har gjort alle de tingene der, bare så det er klart over. Ordfører, men det man i stedet gjør da, det er at man skyver folk vekk fra hverandre, og så får man ikke et nært politisk samarbeid, og man får ikke kunnskapen den andre sitter på, og man går ikke i dialog, man fjerner seg fra en felles arena. Så det er jeg og MDG engstelig for, og vi ble jo avbildet i disse her bildene også, men vi tenker at dette her er også en generell problemstilling, og vi må bygge opp om gode verdier som barna lærer i skolen, og vi må fremme det som sies i antimobbeplaner, sosialt arbeid, helsefremmende forebyggende arbeid, og inspirere til god oppførsel mot hverandre, og vi politikere må både sette krav innad i partier, men også krav til samarbeidspartiene våre. Og det tror jeg vi kan klare. Stort sett er det veldig hyggelig å være politiker i Asker, og vi er veldig respektfulle, og vi snakker med alle. Og det tror jeg vi skal få på plass igjen. Vi i MDG, Arbeiderpartiet og Senterpartiet har forslag til et tillegg. Folkevalgte i Asker skal jobbe for å være gode rollemodeller og fremme dialog framfor avstand. Takk. Takk skal du ha. Da var det Berger og deretter Bjørnsen. Og da er Bjørnsen siste før interpellanten får avrunde debatten. Tusen takk, ordfører. Tusen takk til interpellanten for å reise et viktig og riktig spørsmål, og timingen kunne jo ikke vært bedre med tanke på kommunevalget. Det har blitt sagt veldig mye bra om tillit, og for Arbeiderpartiet så handler det tillit veldig mye om hvordan vi som kommunestyrerepresentanter er ambassadører for den politiske debatt og kan være med på å påvirke både valgdeltakelse og tilliten. Som medlemmer av kommunestyret så har vi altså et ansvar. Hvordan debatterer vi i kommunestyresalen, og hvordan omtaler vi og beskriver vi hverandre i mediene? Jeg ble ikke imponert, ordfører, når representanten Lindgren, ordføreren, et innlegg i Budstikka beskriver et annet parti som en vannmelon. Noen vil sikkert hevde at undertegnet har liten humoristisk sans, men dette handler altså ikke om humor, men at små drypp fort kan bli store, og derav sette standard for en samfunnsdebatt som vi ikke vil ha. Jeg har også flere ganger i kommunestyresalen savnet ordførerens klubbe i kommunestyremøtene. Det er ikke bra når enkelte partier svinger seg i retorikken sånn og faller for fristelsen å bruke nedlatende stereotypiske beskrivelser som tilsynelatende virker morsomme, men for andre er rett og slett håpløse bidrag til et nivå som ikke er kommunestyreverdig. Heldigvis er jeg slik bygd at jeg sjelden husker beskrivelsene fra slike episoder, men jeg husker godt følelsen av urettferdig behandling. Saksunderlaget til kommunestyremøtene og begrepene og ordene vi bruker der kan også virke fremmedgjørende for de som er utenfor kommunestyreboblen.
Mitt sterkeste råd her at politisk ledelse vurderer nøye om språkdrakten for uforståelig. Et eksempel jeg har fått mange reaksjoner på beskrivelsen av gevinstberegningsmodellen for Aske Velferdslab. Her omtales brukerne som medinvestor, administrasjonen som investeringsteam og behandling som investeringsferd. Gode intensjoner med ganske fremmedgjørende språkdrakt. Ordfører, dette handler bunn og grunn om troverdighet. Når nye Asker så fremoverlent og vi integrerer FNs bærekraftsmål i vår nye kommuneplan, ja, da forplikter det, og det forplikter det også i offentlig ordskifte. Dermed blir det så utrolig viktig at vi nå fram til valget har valgdeltagelsen og ambassadørrollen i tankene. For det vi vet at på sikt kan valgdeltagelsen føre til en bekymring for at politiske beslutninger ikke oppfattes som legitime, fordi det få velgere som står bak representantene. Takk. Takk skal du ha. Da var det Bjørnsen. Ordfører, et viktig og engasjerende tema, og vi kan jo bare takke interpellanten Lindgren som har reist tematikken for oss. Og vi har fått egentlig ganske mange ulike innfallsvinkler her. Debatten har dreid seg delvis om noe som kanskje ikke interpellanten hadde lagt opp til i det hele tatt, men det har den nå da uansett gjort. Og håper at vi alle sammen har tatt med oss gode innspill til hverandre på dette her. I det forslaget som ordføreren hadde tatt opp, så stod det jo et forslag om årlig demokratidag, og det ble tatt opp fra representanten Marianne Riis-Rasmussens side som at kanskje en dårlig idé, fordi at det kunne virke som en partigreie. Og det var i hvert fall ikke mine tanker, og heller ikke ordførers tanker, tror jeg. Men det ikke noe å lage debatt av, for det jo ikke det som hensikten. Så jeg tenker at det kan vi bare stryke. Det kan vi la være å gjøre noe med. For det ikke det dette skal dreie seg om. Så det helt i orden. Og så var representanten Riis-Rasmussen også veldig på råd til Høyre hvordan vi skal håndtere våre samarbeidspartnere. Og det tenker jeg, det var sikkert godt ment. Så jeg takker for rådene. Og så vil jeg også bare si at det håndterer jo selvfølgelig vi i Høyre allikevel sånn som vi tenker at vi skal håndtere det. Og det ikke noe hemmelighet for noen her, hverken nasjonalt eller lokalt, at vi har et samarbeid med Fremskrittspartiet. Tidvis det helt utmerket, og tidvis det utfordrende. Og det sånn det å være i samarbeid. Det faktisk utfordrende å samarbeide i eget parti også, tidvis. Det blir tatt opp veldig mange forskjellige ting om at folkeavstemninger, som da Høyre har vært mot i et par sammenhenger, at det veldig udemokratisk. Det også en ting som helt greit å være saklig uenig om. Jeg respekterer at noen synes det, og så tenker jeg at da kan sikkert andre respektere også at vi har den holdningen at vi valgt for 4 år, og vi gjør det som da vi satt og gjør i de 4 årene, styre så godt vi kan. Så jeg tenker at det også en del av demokratiet, at vi har forskjellige meninger om hva som de beste demokratiske virkemidlene. Og da jeg litt inne på dette her med at vi... Jeg tror at det å være politiker i Asker stort sett veldig greit. Vi omtaler hverandre med respekt, vi behandler hverandre med respekt. Jeg tror sågar det å være innbygger i Asker kommune en fin ting. Folk flest der ute som oss. De behandler hverandre med respekt, de omtaler hverandre med respekt. Men folk kan være uenige, og av og til så blir uenighet spisset, og det ikke alltid like greit, men det kan vi også leve med. Og så har vi sett det siste nå, at noen har uttalt seg på en sånn måte at folk reagerte så kraftig, og det har blitt stor oppstandelse og med rette. Og så det også slik da, at de som var, i hvert fall deler av de som har uttrykt ting som var grunnlag for stor oppstandelse, også har beklaget det hele. Så da kan jo også noen velge å tenke at det greit at folk faktisk veldig lei seg for at de har gjort noe skikkelig dumt, eller så vil andre da si at nei, noe sånt kan vi aldri tillate. Lyser det der nå, eller? Nå lyser det. Ja, men jeg tenkte jeg skulle si hva vi skulle støtte og sånn. Får jeg lov til det? Det kan du få lov til. Så at vi kommer videre. Ja, hvis du gjør det raskt. Jeg skal være rask. Det forslaget som de tre representantene fra Venstre, Høyre og Arbeiderpartiet kom med, det kom som... Det har ikke vi diskutert og behandlet hos oss. Jeg vet heller at det ikke gjort i hvert fall et av de andre partiene. Jeg kunne foreslå fra talerstolen her nå at det blir omformet til en protokoll, så kan hver og en i kommunestyret velge om de vil støtte den protokollen eller ikke.
Og det ikke bare på grunn av sakens innhold, men det rett og slett at når det blir fremhevet gang på gang her at kommunestyret arbeidsgiver for våre lærere, så tror jeg hver og en kjenner på at det et viktig oppdrag og et ansvarsfullt verv det også. Men det ikke jeg som enkeltperson som arbeidsgiver. Det ikke jeg som representant som arbeidsgiver. Det vi som kommunestyre som arbeidsgiver. Så derfor så må vi også egentlig behandle en slik unnskyldning på den måten, tror jeg. Og ikke, ikke dra det inn i en helt annen behandlingsform enn det som kanskje passer til den saken. Det var så utrolig mange andre forslag her, så jeg tror nesten jeg må bruke den tiden på å si et par av de andre tingene som vi skal støtte. Eller skal vi bare ta det over bordet, sånn som mange ting her har skjedd nå? I hvert fall si til det siste som kom fra MDG Arbeiderpartiet, og dette må være gode rollemodeller, et fabelaktig forslag, det er vi gjerne med på. Det var Igland som tok opp dette her, at det var litt sånn vanskelig dette her med dette forslaget fra de tre stykker, at de plutselig skal unnskylde noe som, som andre har uttalt, så derfor så denne protokollen. Ellers er vi vel alle enige om at skjellsord og ukvemsheter, det hører ingen steds hjemme, hverken her på talerstolen eller ute i det offentlige rom. Og derfor så kan vi oppføre oss deretter også. Og nå skal jeg gi meg. Men jeg har liksom 20 punkter til da, som jeg kunne ha kommentert. Takk. Takk skal du ha. Da skal interpellanten få avrunde debatten, og så skal vi gå til votering på forslagene som er tatt opp. Ordfører, tusen takk for en viktig og engasjert debatt. Det var jo ikke overraskende. Men det gleder meg at vi tverrpolitisk står sammen om at demokratiforvitring er en stor samfunnsutfordring. Fordi vi har en helt spesiell rolle som rollemodeller, som det er påpekt her i debatten. At vi har et felles ansvar for ordskifte og debattkultur. Jeg opplever at vi også har en felles forståelse av viktigheten av ungdommens engasjement, og læreren og skolen at det er en særlig ressurs i vårt lokalsamfunn. Jeg tenkte også at jeg skulle nevne representant Bjørnsen, hun oppsummerte en god del av interpellasjonen og debatten, men jeg tenker også at det er viktig at fra høsten 2020 så vil demokratiopplæring bli gjennomgående i alle fag i skolen som et resultat av regjeringens endringer i læreplanene, og jeg tror at det er et utrolig viktig grep for politikk i vår tid. Ordfører var også inne på dette, eller har fremmet forslag om at kanskje tiden er inne for en demokratiutredning. Ordfører og undertegnede har også fremmet dette på Høyres landsmøte i våres. Sist demokratiutredning var i 2003, og det har skjedd mye i verden og i debattklima siden den tid, så det tror jeg er en god idé. Jeg vil med det egentlig takke så mye for debatten, og jeg tenker at vi er et utrolig fint og flott kollegium her, og jeg tror at vi alle sammen hadde gått av en sånn type debatt, og at vi tar det med oss videre i arbeidet, og ikke minst i valgkampen. Tusen takk. Takk skal du ha. Da er debatten avrundet, og det har kommet opp noen tilleggsforslag, og så dette er jo, det er også fremmet et forslag om at et fremmet forslag endres til en protokoll. Det må jeg da forhøre meg med forslagsstillerne om de kan støtte. Og da er det mulig å støtte til å gjøre om til en protokoll? Da tar vi gruppemøte. Da prøver vi å gjøre det ganske kort. 5 minutter? Ja, fint.
da ser det ut som vi kan starte opp igjen. Det ble et litt lengre gruppemøte enn jeg først hadde tenkt meg. Men da skal vi gå til vedtak. Debatten avsluttet, og den starter ikke på nytt igjen. Men jeg har forstått det slik da at forslagstillerne kan være med på at dette gjøres om til en protokoll. Og at vi forholder oss til det som en protokolltilførsel. Og da må de som ønsker å støtte den protokolltilførselen gi beskjed om det før møtets slutt. Ris Rasmussen. Da det en som ber om et nytt gruppemøte. Ja, men debatten, ja, det kan du si. Men det ikke fremmet noe nytt forslag. Så jeg foreslår at vi bare går til votering, går til avslutning av saken, og at da dette forslaget blir gjort om til en protokoll. Og da vet dere hvordan reglementet håndterer det gjennom at man gir en beskjed om man støtter den. Da går vi til punkt 1. Asker skal fortsatt være en foregangskommune på demokratiutvikling med særlig vekt på ungdomsmedvirkning. Og så har jeg lyst til å bare foreslå, for SV har et endringsforslag her. Det var vel et endringsforslag til det opprinnelige forslaget til representanten Lindgren. Og jeg vil spørre SV om vi kunne gå for at for i møte komme det, og i punkt 2 legge inn innbygger-ungdomsmedvirkning for i møte komme SVs forslag, men at vi beholder punkt 1 som det er. At det å ivareta SVs forslag, eller vil SV da likevel opprettholde sine? Det greit. Da tar vi opp de to punktene med endring i punkt 2, at vi legger inn også innbygger i tillegg til ungdomsmedvirkning. Det da noen som går imot de to første punktene? Det det ikke. Det enstemmig. Så har vi to punkter til. Det at valgstyret bør sikre og forsterke informasjon om valget, og målrettet søke å nå unge velgere og velgere fra minoritetsgrupper. Og punkt 5. Asker kommunestyret henstiller Stortinget og regjering å gjennomføre en demokratiutredning som kan gi oss mer kunnskap om demokratiets helsetilstand, som igjen kan gi oss forslag til lokale kunnskapsbaserte tiltak for å styrke tilliten til og deltakelsen i demokratiet vårt. Det vel heller ingen som går imot de to. Da har vi fire punkter vedtatt, og så det fremmet et nytt punkt fra Arbeiderpartiet, og MDG og Senterpartiet. Og det lyder folkevalgte i Asker skal jobbe for å være gode rollemodeller og fremme dialog fremfor avstand. Det noen som ønsker å gå imot det? Det enstemmig. Moxnes. Punkt 3 da trukket, så det ikke votert over. Ja, det riktig. Jeg kan bare presisere det at punkt 3 ble trukket og ikke tatt opp til votering. Så da sitter vi igjen med allikevel fem punkter, for det kom et nytt. Og da har vi et endelig vedtak, og saken ferdigbehandlet. Grøttumsbråten, var det mer? Å ja, da skal vi få frem det. Det glapp for meg. Å ja, det skal vi også fremme, ta opp til votering. Det kommet et nytt forslag til punkt her, for å styrke innbyggernes deltakelse i kommunale beslutningsprosesser, gjøres forsøk med deltakende budsjettering i Nye Asker. De som ønsker å støtte det kan vise det. Det fått en stemme, og da det falt. Og så har vi en protokoll som fremmet. Og da saken ferdig behandlet. Og jeg, selv om det var fristende å si at vi skulle ta en pause nå, så det tror jeg faktisk jeg gjør, for det lagt opp til en sånn kaffepause, sånn cirka halv åtte. Et kvarter, holder det?